Vi går rett på YouTube, da. Å, jeg elsker sånn. Nå er vi like ille som han, du vet. Hvordan er Jasmin blir med deg? Skal jeg bli med? Jeg skal bare si det. Alle står og filmer, faen. Hold det her, faen. Jeg skal gjøre det. Han rydder opp derfor. Han tar det, altså. Han var happy, da. Så driter han på seg. Det der, altså. Det er avslutning. Han har takta, da. Ja. Jeg kan ikke ha det på heroin, kanskje? Nei. Nei, det må være ekstasy der, altså. Det blir ikke helt sånn ekstasy, da. Se på trynet, så ser jo grisedopa ut. Hahaha.